It's complicated. It always is. It's just the way it goes. Feels like I waited so long for this. I wonder if it shows. Head underwater. Grisen, hva heter du? Veldig tørr. Jeg heter Marianne. Så... Sorry, jeg er ikke meldingen. Åh! Ta den, du. Det er ikke noe korrupsjon. Det var fint. Åh, det er stille, Josef. Ja, det var veldig hyggelig. Det trengte jeg. Det var verdensklasse. Tusen hjertelig takk. Ja, det var det. Det var bare... De to tvillingjentene som har skrevet denne låten, de kjenner jeg. Og de er jeg bare nødt til å tipse om din versjon av denne låten til. Wow. Og det, den kommer de til å digge. Sånn er det. Sånn, tusen takk. Samme som jeg. Tusen hjertelig. Baby, pick me. Meg og deg. Det er alt for mye, rett og slett. Jeg er jo vinglepetter og lider sterkt av ubesluttsomhet. Så jeg hadde satset på at kanskje en skulle snuse. Det gjør det veldig, veldig vanskelig for deg. Ja. Det var utrolig fint å høre på. Og den tonen oppe i toppen der. When life takes over! Det var mye finere enn du gjorde. Litt annet sted, men oppi der. Over! Den! Den var så... Ja, der var den. Den vet du. Det var kjempefint. Det er i hvert fall ikke sånn i virkeligheten. Nei. Nei, ikke helt klart. Du har ikke kommet dit du er nå uten å ha gjort masse riktig. Og tøft å velge en så låt så nakent. Og i en sånn setting hvor det helt sikkert er masse nerver involvert, og du skal synge for fire rygger. Altså, det er en rar setting for oss, og enda rar for deg. Så all honnør for å levere det du leverte der, det var strålende. Og så må du da til slutt ta et valg, og skal Josef selge seg til deg først, men jeg vil veldig gjerne ha deg på mitt lag. Jeg skal ikke selge, men jeg skal si min mening. Det er to bitt forskjellige ting, Kjell. Du er i en sånn type sjanger som jeg og Hanne som ofte snur oss på. Men på en sånn sjanger så fikk du alle fire, og det skal du virkelig ha for. Men bare gå etter din magefølelse, for det er akkurat det vi gjør. Ja. Marianne, vi elsker deg. Det er opp til deg. Shit. Jeg tror jeg må velge Magne.
Hvor nervøs?